Ein Jakobsen og Vinjar Johansen. Hvordan gonger vi fyrrøydingen av festivalen? Det gonger godt. Gonger framåt. Tingene börjar att komma på plats. Hvis du har vært utanfor nu, og nå vi inne i salen her som nek skal gänga fyrir, så det så att folk gänga runt og strøyast i ting. Vi har sett telt upp, vi har sett bor upp, og vi har gjort en container klar til mixerpultar og paddlen skal gjøre klar, så her aktivitet alla tøyna, men det gonger godt, og det skal nok bli klart. Nu gonger godt, men X-12 og Brian Lutschell går vi av på. Hvordan kom det på kjørtøy? Ja, vi talte at vi kom vel på kjørtøy. Vi tar en gåa skra av Isafra, og her kan vi si at dømme så dømme som Pilar til jo et kjent og godt navn, som kanskje slår på oss av balkaner. Jeg synes ikke skrånlig at filmer skrånlig hvordan blir det til? Ja, det tror vi vilja liksom prøva ganske akkurat nytt. Det var konserten Leo, jeg var ikke til halvgång 2, så behøves folk ikke bøgnleis til hus, til frutjakvalt, og andre fortullig oppleier morgen, det råkner ikke vi. Og så kunne jeg få en mulighet at jeg ikke en film om nattene her, og hun har seg ut i kafeteria, eller ut i telten, eller hva den vilja. Så det har ymska muligheter, og prøva å regne akkurat nytt, akkurat annerledes. Hvor filmer var det? Det vet jeg ikke. Vi er ikke ordentlig klare, vi tror. Folksene som kom av fjerde festival, de nekva folksene, hva kunne de vanta oppleva? Ja, vi tar en stor og gåan og spennende festival. Du først akkurat godt leta, du først gåan tånløk, gåan båskap, og du kan sagt hans hona der her. Så her vil nekva komme til, og her nekva vanta, helt sikkert.